Jeg reiser hjem. Jeg rører ved min reise. Jeg møter dem jeg ikke møter mer. Jeg flyter ut i togets korridor. Du kjenner ikke min kupé. De hvite ark er stablet i min koffert. Et grånet brød er oppett. Jeg kommer frem. Jeg stiller meg i køen for dem som dør. Jeg laller for billett. Jeg kjenner mange barn som ikke kan bli født. Jeg synes jeg bør reise likevel, til toget kolliderer med seg selv.